I 21 år så har Nordlysfestivalen i Tromsø blitt arrangert midt i mørketida. Dans og kunstmusikk på høyt nivå fra både fjernt og nært. Årets festival den skal avsluttes av hjemmedatter Anneli Drecker. Jeg gikk jo rundt og svettet et halvt år. Jeg lurte på hva slags musikk skal man lage til. Altså, til slutt så fant jeg bare ut at du må bare lage den musikken du er. Jeg vil ikke gå ut og prøve å være noe jeg ikke er. Og Nordlysfestivalen har bedt meg spille, og alle vet hva Anneli dreier seg om. Det er popmusikk. Det publikum får høre i Tromsø, det er både ferskt materiale og sånt som Anneli aldri har brukt på denne måten før. Det er sanger som ikke har passet på plate, som har vært, hva skal jeg si, ikke kommersielt nok. En god del av de tingene. Og som også har krevd bedre forberedelse, altså den var ikke klar til å bli gitt ut på plate. Så nå har jeg hatt en sånn tenketank med musikerne mine, og vi har fått veldig fin form på de sangene. Ja, men det er bra. Og Anneli, hun gleder seg til å ha konsert på hjemmebane. Jeg har hatt så mye overskuddsmateriale liggende, som har hopet seg opp over alle årene. Og samtidig så hadde jeg behov for å lage ny musikk, og også få tørka eller blåst støv av gamle ting som har ligget i skuffer og skap.